du eller dine forfedre innvandret en gang til landet som vi nå kaller Norge. Folk har kommet fra alle verdenshjørner. Folk har ulike yrker og ulike verdigheter. Verdigheter de tar med seg og tilfører Norge-verdi. Mange nye matimpulser kommer utenfra. En del nordmenn skeptiske til innvandring. Det behøver de ikke å være. Vi har fri innvandring fra hele EØS-området. Det gir oss tilgang til viktig arbeidskraft. På Svalbard, som norsk territorium, kan folk bosette seg hvis de har bolig, helseforsikring og jobb, eller tilstrekkelige midler til å klare seg. Svalbard kan fungere som modell for fri innvandring i hele Norge.